Hvor mye ressurser forventes det å bruke under den kommende NATO-øvelsen Trident Juncture? Det var et godt spørsmål. For den vertslandsstøtten som vi gir fra Norge, så ligger det vel an til bortimot 400 millioner. Vi vet ikke med sikkerhet enda, fordi at det avhenger av hvor mange land som kommer og hvor mye støtte de trenger. Og så skal vi jo delta med hele det norske forsvaret, og kostnaden på det blir omtrent den samme. Hvor langt er dere i planleggingen av øvelsen? Ja, det er jo NATO som planlegger øvelse Trident Juncture. Vi bidrar med å planlegge den delen som går på vertslandsstøtte. Vi er kommet relativt langt, men det er enda et år til øvelsen begynner, så det gjenstår ganske mye. Hvor stor blir øvelsen? Ja, det er også litt uklart enda, men vi anslår at vi vil få rundt 35 000 soldater i Norge i løpet av den øvelsen, så det er jo betydelig. Det er mer enn dobbelt så mye som vi har hatt på vinterøvelsene våre de siste årene. Hvorfor endret regjeringen mening om kuttet i Telemarkbataljonen? Ja, regjeringen hadde ikke ønsket noe kutt i Telemarkbataljonen. Det var den arbeidsgruppa som jobbet fram forslaget som ønsket å gjøre noen endringer, men det ønsket ikke regjeringen å gjøre. Vi ville beholde Telemarkbataljonen som den er i dag. Den fungerer veldig bra, og de har en stor operativ evne både hjemme og ute i operasjoner. Og når jeg reiser rundt og møter mine kollegaer i NATO for eksempel, så får jeg utrolig mye gode tilbakemeldinger på den jobben Telemarkbataljonen gjør. Hvordan har dere kommet fram til den planrammen dere har? Vi har brukt akkurat de samme mekanismene som vi gjorde i langtidsplanen, som kom i 2016. Og det er en kombinasjon av en utregning av hvilke materiellsystemer man trenger, hvor mange personell man skal ha, hva det koster å drifte en avdeling. Og så legger man det inn i såkalte framskrivninger, som betyr at du kan se litt fram i tid, altså du kan se 10 eller 20 år fram i tid, og hva ting vil koste da. Og det er jo nettopp for at vi ikke skal bestemme ting i dag som vi ikke har.